når jeg skulle lage min profil, så tenkte jeg at det var greit å være kort, konsis og ærlig. Og da tenkte jeg at, ja, får jeg bare si at jeg er student. Jeg har mye erfaring innenfor renhold fra tidligere jobber. Og egentlig personlig erfaring, litt støv på hjernen. Og ville da dermed ha en litt fleksibel jobb der jeg kunne gjøre noe jeg er flink til, da. Basket hjelp. It's a very good option for me for working now that I am studying, because it allows me to plan my days and my schedule and to adjust my working time to my study time. Det har funket kjempebra. Og de har funnet fram, de har sagt, kunne stilt spørsmål i forkant. Jeg kunne vært tydelig på hvilke rom skal dere vaske, hvilke rom kan dere bare se bort ifra. Hvor finner dere vaskeutstyret, etc. Så jeg opplever det som de er veldig stillesvillige og hyggelige, altså, virkelig. Og har lyst til å gjøre en god jobb. Det synes jeg er veldig stas. Jeg får ny leilighet hver gang de har vært der.